Hvordan var det? Det var tungt og ganske løst i løypene, men ellers så var det fryktelig god stemning. Så det var morsomt å gå, ja. For å si det sånn, det var ganske heftig ut fra startet. Ja, det var litt mye folk og vanskelig å finne god plass i løypa, men ellers var det greit, altså. Det var gøy å gå fellesstart. Maren, hun kom på andre etappe. Gikk som en kule. Fortell om din etappe. Nei, jeg prøvde bare å gå så fort jeg kunne. Ja, ta at jeg så foran meg også. Ja. Men det var litt annet før enn på torsdagen, så det var litt vanskelig å gå, men veldig artig. Er det deilig å slippe børsa? Ja, egentlig. Jeg får veldig mange spørsmål om det. Jeg savner egentlig skisting, men det er veldig artig å gå ut da. Du sier sånn, jeg så litt, synes litt synd på deg, sånn med du lå og banka opp i skrautrollen og skaut og skaut. Jeg så det jobba. Ja, det var i fjor, tror jeg. Men jeg har jobbet med skytinga, ja. Men ja, det funket dårlig. Og så kom den fineste sminka i hele feltet. Fortell om håret og resten her nå, og etappen. Nei, det gikk jo bra på etappen. Eller jeg startet og fikk jo bra utgangspunkt fra Maren, så det var jo gøy å få gått litt. Og så tok jeg jo igjen noen, og det var jo gøy. Så hadde jeg veldig god glid, så det var jo veldig gøy med gode ski også. Oppsummert NM, hvordan har det vært her på Konnerud? Nei, det har vært veldig bra. Fint vær, fine løyper. Ja. Men ikke så fint som i Skrautvål? Jo, mye finere enn på Skrautvål. Men ikke finere enn på Beitsølen. Gratulerer med dagen, jenter. Takk.